Velkommen til Dagsrevyen. Det I år 100 år siden allmenn stemmerett for kvinner ble innført I Norges lover, men dette har vist seg kun være for en prøveperiode. Det skal derfor I år stemmes over om hvorvidt kvinner skal få beholde stemmeretten eller ikke. Jeg står her på slottet med professor Spitz-Fabian Jensen, æresdoktorat I elektologi eller valgstudie ved Universitetet I Oslo, som skal fortelle oss litt om hvordan valget skal gjennomføres. Ja, bak meg her så det Norges lover inne I lovverket, som befinner seg for øyeblikket en kolonne dedikert til det vi da kaller for allmenn stemmerett. Den inkluderer altså både mennes stemmerett og kvinnes stemmerett. Men det var undersøkt I denne bestemmelsen nærmere tidligere I år, så fant vi utsett på undersiden av kvinnes stemmerett, så eksisterte det altså en utløsdato. Så derfor I år skal det annerledes et nytt valg, hvor ut allmenn stemmerett for kvinner skal bestå det norske lovverket. Vi har per dags dato utbyttet et annet stemmesystem, som I all hovedsak tar utgangspunkt I det amerikanske elektoratsystemet. Vi har derfor det en del Norge 19 distrikter. La oss si at dette Norge som er fordelt inn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 og 19 distrikter. Og disse distriktene blir da bestemt etter ymseparametre, som for eksempel geografisk beliggenhet eller uttalelse av dagetall I tonemønstre. Og når alle disse stemmene da blitt samlet inn, så vil de da bli kategorisert I for kvinnestemmerett og imot kvinnestemmerett. Og så når alle stemmene blitt multiplisert, substituert, summert, og partiet, så vil vi få vite resultatet av valget. Og hvordan foregår egentlig alt dette I praksis? Jo, det skal anholdes valg. Du snakket om å dele landet I 19 distrikter. Hvordan foregår denne inndelingen? Alle distriktene blitt bestemt etter lokale stemmerettsdistrikter og etter nøye planlegging og matematiske beregninger. Kom vi frem til denne inndelingen! Dette ser da veldig ut som fylkesinndelingen. Ja, tilfeldighetene vil vi ta det slik at det skal se litt ut som fylkesinndelingen. Uansett, resultatene av de 18 distriktene av 19 allerede kommet inn. Og hvis vi regner ut, skal vi se det 3 ganger 9, 3 på 3, 429. Ja, summa summarum, det slik ut. Det 9 distrikter som for kvinnestemmerett, og 9 distrikter som imot. Og det kunne igjen være den distrikten igjen. Jo, det sant, for det kun Aust-Agder som enda ikke avlagt alle stemmene sine. Ja, for det faktisk slik at også alle distriktene delt inn I underdistrikter. Majoriteten av disse 15 underdistriktene I dette distriktet, Aust-Agder, har avlagt sine stemmer, og den stillingen ser forløpig skikk ut. Altså 7 underdistrikter for kvinnestemmerett, og 6 underdistrikter imot kvinnestemmerett, og det kun de 2 gjennomværende underdistriktene Arendal og Grimstad som står igjen. Ja, og Stine Andersen, du med oss direkte fra Arendal, der valget blir holdt I dette øyeblikk. Og Stine, hvordan stemningen I Arendal akkurat nå? Ja, da det få sekunder igjen til vi får vite resultatet fra Arendal kommune. Avstemningen blir gjort via den vanligvis utradisjonelle, men I Arendal vanlige klappemetoden. Samme metode som ble brukt under årets russepresidentvalg ved Arendal videregående skole, der forslaget som får mest applaus vinner. Ja, da starter vi valget. De som stemmer for kvinnes stemmerett avgir stemmer nå. De stemmer mot kvinnestemmerett. Avgir stemme nå. Da har vi fått resultatet. Og I Arendal flertallet imot stemmerett for kvinner. Ja, da ser det ut til at I Aust-Agder det 7 kommuner for og 7 kommuner imot. Og det midlertidige utfallet kunne ikke vært mer nervepirrende. Det ser ut til at det valget I Grimstad som avgjør det hele. Takk, og tilbake til studio. Takk for oss, og god kveld. Den aller største stjernen vår, han Jakob.
Han en kjekk fyr, og det betyr at han liker å gjøre seg pen. Og vi misunner ham, hans smil, hans hår, hans blikk, hans munn, hans ben. Han var en liten dum student, men nå han Jakob. Nå han alles president. Som stappa med damer og sprit. Russekort, russekort, alle kan få russekort. Hvis bare Jakob kjører hit. Jeg en stjerne, og publikum elsker meg. Og jeg elsker dem, og jeg elsker at de elsker meg. Og de elsker at jeg elsker dem. Og vi elsker hverandre, og det er for jeg heiter så russepresidenten i danskes historie. Og nå vil alle ha en bit av han. Ja, ja. Jakob, han har nok Grimstads beste krøn. Som har Guds velbehag. Vi lover deg. Tor Martin, jeg tror det er fint. Men jeg tror egentlig det var litt bra også at du fortsatte å tilbe her inn. For det var litt sånn halleluja-stemning her. Og det jo litt sånn spesiell anledning. Og siden det en spesiell anledning, så tenkte jeg kunne begynne presentasjonen i dag med en liten kristelig anekdote. For Gud, han skapte menneskene med to typer hjerter. Sånn, menneskehjertene, så vi kan være glad i hverandre. Og vaffelhjerte, så vi kan gjøre hverandre glad. Så send rundt vaflene, så blir det halleluja-stemning her, vet du. For dere som ikke kjenner meg da, så er mitt navn Markus Lukas. Og jeg predikant her på Lia Bedehus. Og vi, alle menighetene i Grimstad, vi skal jo på en episk reise. Ja, vi skal til Roma for å bevitne pavinnvielsen. Ja. Så det liksom halleluja-stemning her da, og det kjempebra. Så vi tar en Jesus på tre for det alle sammen. En, to, tre. Jesus! Ja, det flott altså. Jeg vet at vi kjempegira nå, men nå må vi bare holde oss i tøylandet litt grann til. Jeg skal bare ta et kjapt litt opprop. Pass godt på han, du, Matteus. Ja, sier jeg navnet ditt. Navnet på menigheten du kommer fra, så bare å si ja. Grimstad Misjonskirke. Ja. Grimstad Bibelskole. Ja. Grimstad Frikirke. Ja. Grimstad Kirke. Ja. Betania Grimstad. Ja. Nordkirka Grimstad. Ja. Philadelphia Grimstad. Halleluja. Smiths venner Grimstad. Ja. Østerhus Arbeidskirke. Ja. Fevig Misjonskirke.
Fevig Misjonskirke. Fevig Misjonskirke, ja. Sion Fevig. Landvik Kirke. Amen. Eide Kirke. Ja. Og Bringsvær Bedehus. Ja. Lia Bedehus. Hei. Resvik Bedehus. Ja. Bryggekapelle. Ja. Og elever fra Drottningborg. Amen. Ja. Det var alle de tilstedeværende, men vi må jo nesten nevne de ikke tilstedeværende også. Og det de fra Fjerde Kirke, Fevig Kirke, Eide Homosjøen, Bedehus. Håland Bedehus, Reddal Bedehus, Grimstad Misjonsdal, Nardus Menighet og Jehovas Vittne og Grimstad. De kunne altså ikke være til stede av religiøse årsaker. Ja, for vi skal ha en heidundrende tur allikevel. Men, før vi reiser så er det bare en ting til jeg må si. Ikke gjør noe som ikke er gjort. Eller enda viktigere, ikke gjør noe som Judas ville gjort. Til Jesus-mobilen! Da ble læreren deres plutselig gravid, og gikk ut i permisjon sammen med de andre utbrente og deprimerte lærerne her på Daske. Jeg Andreas Poppe, og nå tar vi et popprop. Det ser ut som alle her. Jeg setter på Ingrid Espelid Hovigs kjøkkenprogram, så går dere når den ferdig, ok? Forresten, Helge Fossøy sin tranflaske har blitt frastjålet fra kontoret hans. Hvis dere har tatt den, vær så legg den tilbake. Bok! Velkommen til fjernsynskjøkkenet. I dag skal vi ha en russespesial. Det har blitt mer og mer vanlig og bare steke seg en grandiosa, eller grandis, som ungdommen sier. Og til deg som ikke er den skarpeste kniven i skuffen, så visste du kanskje ikke at dette er en meget usunn rett, som ikke bør erstatte et sunt og variert kosthold. Derfor skal vi i dag lære å lage vår egen grandiosa, helt fra bunnen, sunn og god. Før vi begynner, så er det viktig å huske på at jo flere kokker det er på kjøkkenet, desto mer søl blir det. Derfor er det viktig at vi ikke står som sild i tønne. La derfor forstyrrende elementer som barn og menn holde seg utenfor. Ja. Vi begynner altså med å blande alt det tørre. Så du har med juks her litt. Så her har vi mel, salt og gjær. Så er det viktig å huske på at vi ikke går til melkeveien. Vi skal bare gå over bekken for å lappe vannet. For å hente vann. Nå har det seg dessverre slik at jeg gikk tom for olje i forrige program. Så da har vi juksa litt. Og vært på lærværelse. Og der fant vi et rammelaske. Og siden det en spesielt sunn pizza vi lager i dag, så bruker vi tran. Og da tar vi cirka 3 spiseskjer. Eller litt mer, for tran jo så sunt.
Åh, godt. Se hvor vi blander det. Til deigen får en fin og blend konsistens. Nå skal jo egentlig deigen heve litt. Men det har vi ikke tid til. Så da har vi juksa litt. Og laget en ferdig pizzabull. Helt fra bunnen opp, sunn og god. Og siden det en russespesial vi har i dag, så snakker vi ikke om full. Nå jeg foretrekker hestekjøtt, men jeg personlig, jeg liker den originale, med tomatsaus, skinke, ost og paprika på toppen. Så nå har vi juksa litt feil. Og vi pleier jo å pakke all maten inn i plastikk, for da holder han seg så mye bedre. Sånn. Så setter vi pizzaen i ovnen. På... Kan vi se? 225. Grader, og venter til osten smelter og gyllen brun. Og siden det en russespesial vi har i dag, så skal det vel nevnes at det ikke er noen bolle vi har i ovnen. Nå må du roe deg helt ned. For jeg kan bekrefte at på Dalske har vi ingen elever med bolle i ovnen. Altså, kanskje noen får på helsefag da, men... Men statistikken... sier noe helt annet. Og nå leser jeg. På Dalske har vi ingen elever med bolle i ovnen på de studiespesialiserende linjene. Men der har de vel juksa litt? Nei! På Dalske så juksa vi i hvert fall ikke. Så nå stopper vi. Det her de kommer ikke på tale. Fag, hem i morgen.